I denne videoen så har jeg lyst til å vise hvordan jeg feller av hjertevorten. Legg merke til at fellingene er lagt til sidene, og de skrår inn mot midten. Det er felt både på oversiden og på undersiden. For å få fellingene til å skrå innover, så bruker jeg to ulike fellinger. Den ene skrår inn mot venstre, og den andre fellingen skrår inn mot høyre. Felling som skrår mot venstre. Da tar du en maske over fra venstre til høyre pinne uten å strikke den. Og så strikker du den neste masken rett. Og så drar du den første masken over den andre masken, og nå er en maske felt. Og fellingen, den skrår mot venstre. Felling som skrår mot høyre. Da skal du strikke to masker rett sammen. Du fører pinnen inn nedenfra og opp, tar tråden over pinnen og trekker tråden med deg ut gjennom de to maskene. En maske er felt, og fellingen skrår mot høyre. Da skal jeg vise hvordan jeg feller hjertevorten. Jeg begynner på pinne 1 og strikker de første 6 maskene rett. Da har jeg to masker igjen på slutten av pinnen, og de skal jeg felle med å strikke to rett sammen. Når jeg har strikket de to rett sammen, så skrår fellingen mot høyre. Da er jeg ferdig med første pinne og skal over til andre pinne. Her skal jeg felle i begynnelsen av pinnen og i slutten av pinnen. Den første fellingen skal skrå mot venstre. Da tar jeg en maske løst av, strikker den neste masken rett og tar den første masken over den andre masken. Nå skal jeg strikke 11 masker rett. 6, 7, 8, 9, 10 og 11 masker. Da er det to masker igjen som jeg skal strikke to rett sammen. Og da skrår fellingen mot høyre. Så skal jeg strikke tredje pinne. Her skal jeg felle en maske i begynnelsen av pinnen, og den fellingen skal peke mot venstre. Jeg tar en maske løst av uten strikken, strikker den neste masken og drar den første masken over den andre masken. Så strikker jeg de 5 siste maskene på pinnen. Da er jeg ferdig med første omgang med fellinger. Jeg har felt 4 masker i begynnelsen og slutten på undersiden, og i begynnelsen og slutten på oversiden. Da skal jeg strikke en omgang uten å felle. Jeg strikker alle maskene rett. Og den vekslingen med en omgang som du strikker med felling, og en omgang som du strikker uten felling, den skal du fortsette med helt til det er 6 masker igjen på pinnen. Da var jeg ferdig med den omgangen uten fellinger. Og så skal jeg strikke en omgang til med felling. Jeg begynner pinne 1 må strikke 5 masker rett. Da er det 2 masker igjen på slutten av pinnen som jeg skal felle mot høyre. Jeg strikker de 2 rett sammen. Så skal jeg felle i begynnelsen og i slutten av pinnen. Ta en maske løst av, strikker den neste og drar den første over den andre.
Og så skal jeg strikke 9 masker rett. Den neste omgangen du skal felle, så skal du strikke 7 masker rett. Og så blir det 5 masker rett. Og sånn fortsetter du til det er 6 masker igjen på pinnen. Der felt jeg mot høyre. Og da skal jeg strikke 3. pinne og felle først mot venstre. Og så strikker jeg de siste 4 maskene på omgangen. Da har jeg felt 2 ganger. Og du skal fortsette å strikke annen omgang med og uten felling til du har 6 masker igjen.